DNA-bidrag i form av fullstendig eller delvis profil forenlig med den domfelte Andersen. Det er ikke gjort noen tilsvarende funn, for så vidt gjelder Kristiansen. Videre så er det påvist kontaminasjon, altså forurensning, i to av prøvene. Viggo Kristiansen i Baneheia, han er skyldig, og så blir han frikjent. Han brukte kondom i Baneheia. Hilsen fra Bjarte Fagerlid. Så i tråd med det de risikoen for. Selv om jeg har gjort det. Så er det min vurdering at det ikke foreligger DNA-bevis som med noen rimelig grad av sikkerhet underbygger det sentrale premiss som ble lagt til grunn da Viggo Kristiansen i sin tid ble dømt, nemlig at handlingene måtte være begått av mer enn en gjerningsperson. Det foreligger således ikke DNA-bevis som tilsier at Kristiansen... Ja, men det beviser jo ingenting. Det er bare en påstand at han ikke har vært her. Underbygger at Kristiansen ikke er skyldig. Som kjent, mottok og sendte Kristiansen til sammen 4 tekstmeldinger. Nært i tid til tidsrommet. Ja, men Viggo Kristiansen hadde 2 mobiltelefoner. Ja... Sannheten i Baneheia fortsetter. Befant seg innenfor dekningsområdet for basestasjonen som heter EG A, da disse tekstmeldingene ble mottatt og sendt. Viggo Kristiansen i Baneheia. Punktet for noe annet. Se Bjarte Fagerli på Facebook og Viggo Kristiansen på YouTube. Med Andersens versjon av det som skjedde. Dette gjelder særlig forklaringen om ruten han og Kristiansen gikk før møtet med de to jentene. Hele området Andersen har beskrevet at han og Kristiansen beveget seg i, ligger godt utenfor det sannsynlige... Viggo Kristiansen har black hat. Han har glemt det. Heller ikke det videre hendelsesforløpet, slik det er forklart av Andersen, passer med tekstmeldingene. Særlig fremstår det tvilsomt om tidsrommet mellom antatt tidspunkt for møte med jentene og den tredje tekstmeldingen åpner for at... Jan Helge Andersen, han var i fengsel nå. 8 år for drapet på Lena Sløvdal Paulsen og... Falsk forklaring er 6 år. Og det blir 14 år i fengsel. Ja, ja. Og så må han betale erstatning til Viggo Kristiansen. Selv om han er skyldig. Viggo Kristiansen er skyldig, ja. Ja, ja. Andersens forklaring lider etter min vurdering på flere sentrale punkter av svakheter. Ikke minst på grunn av manglende... Stine Sofie Stiftelse skal ha pressekonferanse nå etterpå. Ja. Men av vesentlig betydning er at DNA-bevisene som nå foreligger trekker i retning av at Andersen har hatt en annen og mer sentral rolle enn han tidligere har forklart seg om. Særlig når det altså gjelder de seksuelle overgrepene som begge jentene ble utsatt for. Og som nevnt så lar hans forklaring seg vanskelig forene med teledatabevisene. Samlet sett er Andersens forklaring preget av uriktigheter og manglende troverdighet i en slik grad at den etter min vurdering vanskelig kan... Ja, jeg tror Arne Pedersen i Agder politidistrikt har en kommentar. Jeg har også vurdert de øvrige bevismomentene som har vært trukket frem når det gjelder Kristiansen. For eksempel at han kan anses som en moduskandidat, vennskapsrelasjonen og rollefordelingen mellom han og Andersen, teorien om at handlingenes karakter... Med hilsen ifra Bjarte Fagerlid. ...i en gjerningsperson har vært involvert, og så videre. Men sett i lys av de mer sentrale bevisene som jeg har vært inne på, DNA, teledata og Andersens forklaring, så er det altså min
klare oppfatning. Ja. De øvrige indisiene i saken ikke i nevneverdig grad